Hallo og velkommen til Folkemusikkpodden. Mitt navn er Anders Lillebo, og vi er endelig på plass med første episode i 2021. Året som kanskje går inn i historien som et år med noe trøblete start, men herfra så går det bare en vei, det er jeg sikker på. Og dagens tema er munnharpe. Det skal nemlig være konsert på Riksscenen i kveld med munnharpekvartetten. Bestående av, jeg vet ikke om det er det offisielle navnet egentlig, jeg bare fant på det nå. Ja. Ja, hva er det egentlig står her i programmet? Det skal være, i hvert fall munnharpekonsert skal det være, med Anders Røyne og Kenneth Lien, Tove Wetterhus og Hans Rubekmo. Og vi er så heldige at vi har besøkt to halve orkestret i podcaststudio. Så Kenneth Lien og Hans Rubekmo, velkommen til podden. Takk for det. Hjertelig takk. Veldig hyggelig at dere kunne stikke innom. Dere er jo, dere øver oppe i på loftet her, har jeg hørt. Jeg har lyst til å prate litt med dere om munnharpe. Jeg kan innrømme med en gang at jeg kan veldig lite om munnharpe, så jeg gleder meg til å lære mer om det. Og jeg har også lyst til å høre litt om deres på en måte, individuelle innfallsvinkel til instrumentet. Men kanskje kan jeg bare forklare først om det her prosjektet som skal ha konsert i kveld. Hvordan har denne kvartetten oppstått? Kanskje du vet litt. Du har jo gjort det før. Ja. Er det premiere i kveld? Det er jo kvartettpremiere, kanskje? Ja. Okay. Trio har blitt gjort to ganger før. Mm-hmm. På Tuvas Blodklubb her, og så på OSA-festivalen, på såkalt Urtonen. Mm-hmm. Så vi har hatt erfaring med å gjøre det her et par ganger før, så... Og hva er grunnen til at dere startet en munnharpe-trio da, i første gang? Det var Tuva Syvertsen som fikk den ideen. Mm-hmm. Så det var sånn kick-off på den Blodklubb-konsertserien. Som da er en sånn folkemusikk-nattklubb-serie som de har her på Riksscenen. Stemmer, så da var det gjort litt ekstra med lys og røyk og ganske sånn maks-volum på alt sammen. Og dansing på gulvet og dukk ganske av de tider. Ja, nei, jeg hører for meg at det kan funke ganske bra. Mhm. Det er litt sånn, sugerende musikk på mange måter. Mm. Det var mange som ikke kunne styre dansefoten. Nei, jeg tenker det. men det er første reis for deg da? Ja, det er det. Hvordan føles det? Føles bra. Ja. det blir jo andre instrument og en bære munnharpe da. Litt i hvert fall. Ja. Ja. Både Kenneth og Anders har med lange leker og... Ja. Ja, så blir det muligens litt haringfele kanskje, og jeg spiller litt perk i tillegg. Ok. Ja, for det er jo ganske mange instrumenter sammenlagt i det bandet, hvis man tar med en del multi-instrumentalister der. Ja, det er mye å velge. Så vi har jo inkludert... første konserten var bare munnharpe, andre ganger så tok jeg med langleik og lyre. Og så blir det vel litt sang også, kanskje? Ja, det blir det. Men det blir munnharpe også. Fokuset er på munnharpe. Det blir det. Ja. Det er alltid, munnharpe ligger alltid og lurer. Ja. Men, ja. Nei, så vi har jo øvd inn, eller dere har jo et, det finnes jo et felles repertoar, på en måte. Så vi har jo masse slotter og verktid som alle kan. Ja. Og kanskje særlig mye fra Setesdal da, der det er veldig mye stoff ifra. Ja. Men så blir det, ja, litt mer sånn, spesielle eller individuelle ting i tillegg da. Kult. Jeg kunne tenke meg å komme tilbake til liksom hvordan dere jobber i kvartetten. Men først kanskje kan fortelle litt om hvordan dere to begynte å spille munnharpe. For eksempel altså deg, Kenneth, jeg kjenner deg som en sånn multi-instrumentalist og multikunstner egentlig. Men hen liksom, når kom munnharpa inn i livet ditt? Den kom vel inn sikkert mot slutten av ungdomsskolen, bare ved at en kompis av meg kjøpte en sånn billig en. Så kom jeg på videregående på Gjøvik. Jeg er fra Lillehammer, men så gikk jeg musikklinja på Gjøvik, og der så ble jeg ganske raskt introdusert for Gjøvik Spillmannslag og byggegruppa der, så vi begynte med instrumentmaking på hobbybasis på kveldstid hver tirsdag, og på den tiden så var ofte Bent Aaserud innom. Og han
låt oss prøve en Bjørgulfstraum eller Folkenesland munnharpe. Altså håndsmidd ordentlige greier. Og så ble det sånn eureka øyeblikk. Ja, for hadde du spilt på litt sånn rimeligere greier før det da. Ja, nettopp. Så skjønte jeg at det er faktisk et ekte instrument. Ja. Så hadde jeg flaks. En av læreren i sånn musikk i perspektiv som faget hadde mye peiling på folkemusikk. Ga meg Bjørgulfstraume-plate og diverse folkemusikk-greier. Så skjønte jeg at det fantes. Så bytte jeg hovedinstrument fra elgitar til fele, og så siste året til hardingfele. Og i løpet av den tiden så ble jeg og kompisen min, Alexander, invitert til munnharpefestivalen. Det var en slags jubileum, tror jeg, her i Oslo. Mm-hmm. Nordahl Bruns gate, masse konserter, kurs med Svein Westad, lærte om åpne- og lukketeknikk, som er essensielt for å få til norsk stil. Mm-hmm. Og derfra så gikk det jo bare 100% inn i munnharpa og har vært på munnharpefestivalen hvert år, så å si. Ja. Og du har vel vunnet landskapsleiken opp til flere ganger, ikke? Yes, første gangen så vant jeg fordi jeg var den eneste som stilte i juniorklassa. Okay. Det var en NM i folkemusikk på Geilo. Mm-hmm. Og så har jeg vunnet to ganger etter det på Fagernes i 2015, og så var det i Vågå. Mm. Kult. Hva med deg, Hans? Hvordan snublet du inn i munnharpe? Verden. Jeg tror egentlig så var det litt fordi mamma og pappa spilte med en del perkusjonister. Egentlig to perkusjonister som bruker munnharpe da. Terje Isungset og Birger Mistreggen. Mm. Og det var jo egentlig mye gjennom en sånn forestilling som gikk noen år på Tolga på sommeren som heter For huldre natt. Mm. De bruker jo munnharpa mer som en slags gruveinstrument da, ja. Enn et melodisk. Ja, for det har liksom vært en egen greie på en måte, som en del perkusjonister har liksom begynt å gjøre. Ja, og det er jo en veldig sterk tradisjon for det i andre land da. Ja, ok. India for eksempel brukes det jo veldig mye. Så ja, i Rajasthan og Sør-India sikkert også. Ja, og der har de jo også sånn, mange plasser så har de sånne munnharper som går hele veien rundt, som er satt sånn, så du kan liksom bytte på, tror jeg. Mm. Og ja, at du har sånn flere harper, så du kan bytte toneart. Ja, mens i Norge så må vi stripse sammen, eller det går jo også an. Men ja, så det startet med sånn, ja, sånn gruvperspektiv da. Mhm. Men så vet jeg ikke helt. Jo, jeg tror jeg hørte den der Filleverden-plata. Sånn samleplate som NRK, ja, arkivopptak da. Og nyere opptak, både gamle spillemenn, døde spillemenn og levende nye spillemenn. Så da skjønte jeg jo litt greier. Og så tror jeg at jeg fikk veldig kick på Anders Røyne på den plata da. Den der ja, den, hva heter den slotten? Han spiller vel et par slotter der. Krøsshaugen og Skraddalotten. Ja, Skraddalotten. Og det var liksom sånn den lyden, det var så jæklig tydelig melodi og sånn da. Så da tror jeg at jeg sendte en mail til Anders og liksom spurte og sånn. Så jeg var jo egentlig, når jeg begynte å oppdage det melodiske og sånn, så ble jeg jo veldig fan av Anders egentlig. Mm. Og ja, litt sånn der gude gude vibe. Så da jeg fikk meg Bjørgulfstraume harpe en gang, bestilte han, og så har det bare blitt mer og mer, eller noe, ikke så mye det siste da, men en periode spilte mye, prøvde å plukke de gamle slottene og, fra Sad Star særlig da. Og så har jeg også prøvd å lære noen eller spille noen ting på munnharpe fra Øst-Tolga eller Østerdalen. Ja, overføre fra andre instrumenter til munnharpe. Ja, litt i hvert fall. Altså selge fløyte, slotter og fra Vingelen, Marius Nytrøen. Kult. Litt. Jeg har allerede innrømt at jeg ikke er noen sånn munnharpe-konnoisseur ennå. Men jeg visste at jeg skulle prate om munnharpe med noen i dag, så i går så satt jeg og ladet opp med den digitale munnharpefestivalen 2020, som var liksom 2 timer med
med liksom forskjellige munnharpespillere i Norge da, som liksom den her Norsk munnharpeforum hadde satt sammen. Mm. Og det var interessant å få høre og se så mange ulike spillmenn på rekord av, liksom, og kunne sammenligne. Jeg tror vel nesten hele bandet der hadde var vi med på en eller annen måte. Mm. Jeg tror det var først da jeg innså hvor mye forskjell, altså hvor stor variasjon på spillet da, det kan være fra spillmann til spillmann. Mm. For det, jeg tror kanskje jeg har tenkt at liksom munnharpe er munnharpe på en måte. Mm. Men jeg bet meg for eksempel veldig merke i det med du sa om toner, at noen hadde veldig sånn superklar tone i den melodien som ligger over bordun for eksempel. Mm. Også var det også fett å merke seg liksom hvor stor forskjell det var i rytmikk. Noen hadde veldig sånn super liksom klar og veldig sånn, ikke så hard, men veldig sånn gruv i spillestil da. Mm. Mens andre var kanskje mer sånn litt mjukere. Mm. Så ja, det var veldig kult. Men siden jeg egentlig ikke kan så mye munnharpe, hvis vi tar det helt tilbake da. Munnharpe er jo et veldig gammelt instrument, sant? Mm. Som kommer fra Kina, som alt annet egentlig. Sånn, korona. Ja. Men typ sånn, mange tusen år siden, 3000 år siden kanskje. Jeg tror det er 6000 det eldste munnharpe funnet eller noe. Hvor lenge har den vært i Norge? Er det noen som vet det? Jeg husker ikke helt presis, men jeg mener, jeg har lest at det tidligste funnet er fra 1200. Ja. Og så var det noen som teoretiserte om at fordi munnharpa i Norge har en sånn kilemekanisme for å feste fjæra. Mm-hmm. At det kan være en av årsakene til at det ikke finnes noe tidligere funn, fordi det gjør at harpa er reparerbar hvis fjæra skulle ryke. Ja. Og funn er jo gjerne ting som har blitt kastet i myrer og sånn, ikke sant? Så hvis instrumentet kan repareres, så er det ikke noe vits å kaste, så... Det har sikkert vært i Norge mye lenger enn 1200. Ja. Mm. Mm. Det er jo ganske kult egentlig det. Altså, når vi prater om gammel musikk i folkemusikken, så prater vi jo liksom ofte om 200-300 år gamle feleslotter. Liksom. Mm. Mens et instrument som har potensielt over 1000 års historie, altså, det er jo spennende å tenke på hva man egentlig spilte på det instrumentet på den tiden. Liksom. Mm. Henger det sammen med det som vi kaller folkemusikk i dag, eller var det liksom helt noe annet? Jeg forventer ikke at dere vet svaret, da. Men jeg synes bare det er interessant å tenke på. Nei, det er jo gøy å tenke at det kanskje er en kontinuerlig linje der, da. Mm. Hvem var den første som introduserte lukketeknikk? Mm. Vi gjorde det allerede i middelalderen. Ja. Forklare hva lukketeknikk betyr. Det er det samme prinsippet som på seljefløyta. Du manipulerer frem toner i overtonerekka, det med en bestemt naturtoneskala, mm-hmm, som er fra tone 8 til 16. Ved å endre lufttrykk og rom i munnhulen og halsen, men mm-hmm, også en muskel her nede som jeg mener skal kalles epiglottis, som du kan stenge. Mm. Den gjør at pusterøret stenger seg helt. Mm-hmm. Så det er ikke mulig å puste på de lukkede tonene. Nei. Og det er som på selvfløyta, at du har liksom to toner som hører sammen med samme lufttrykk. Så du har altså to toner som hører sammen med samme liksom åpning i munnen og halsen. Ja. Men så åpner du og lukker, så får du på en måte en opp og ned. Mm-hmm. Så du har egentlig da liksom starten på den harmoniske serien, og så når du lukker, så får du liksom de tonene som passer inn imellom, så det blir diatonisk, og... Sier du at man kan spille diatonisk på en munnharpe? Det er det jeg sier. Nei. Du kan spille en naturtoneskala, og den er jo diatonisk både med lav og høy septim. Så nå skal jeg spille sånn annenhver åpne lukke oppover den der. Ok. Yes. Så da, men kan du ikke også spille alle lukka tonene oppover da? Du, da, da, da. Ja. Mm. Ha. Så det var lukka først, og så åpen etterpå. Det er jo liksom, ja. Og så setter du det sammen da. Ok.
Fiffig. Fordi det vi prater om nå altså munnharpa, den jo stemt i en tone, ikke sant? Så det en bordun som ligger fast under. Og så hva bruker de teknikkene nok beskriver nå, så kan man på en måte trylle fram en melodi i overtone rekka over der, sant? Mm. Mm. Og så er det jo også, ikke sant, at liksom, hvis du spiller på en veldig mørk harpe da, for eksempel mørk D, så må du som regel liksom lenger ned i strupehuet, eller hva, den muskelen da, går jo djupere, jo lenger ned, og jo lysere, jo høyere opp. Det er vel sikkert litt som i, når du skal synge opp, på en måte, eller vet du sånn. Det blir som å synge en veldig dyp basstone, at du må... Du må liksom hente den fram ned i... Det er vanskelig med munnharpe. Jeg spiller en del munnspill selv, og det er sånn det er umulig å forklare folk hvordan man spiller munnspill, for jeg vet jo ikke selv, alt foregår liksom inni her. Så det er sikkert litt det samme med munnharpe. Jeg har hatt mange kurs, og det er alltid et problem. Jeg har aldri liksom klart å få noen til å skjønne det. Nei, for det er ikke noe visuelt da. Du må bare liksom forklare hvordan det kjennes. Jeg tror Anders snakket om at han, når han har hatt munnharpekurs, har han noen gang hatt med noen sånne bøyler som du setter på nossen, for å få folk til, eller da blir det lukket da. Når du lukker desa, så får du det på en måte litt mer automatisk kanskje. Ok. For å provosere fram den forskjellen mellom åpen og lukking, for å forklare det. Ja, jeg har hatt noen sangtimer i mitt liv, og det er sånn her, alt er bare som metaforer, og du må ha klangen i panna. Altså. Ja. Ja. Det blir veldig abstrakt. Mm. Og så er det jo, ja, som Kenneth også sa, og så er det jo alt det der personlige er jo så klart, det blir jo ulik lyd fra hver spillemann, fordi huet og alt... Ja. Er så forskjellig da. Fordi kroppen er jo resonanskassa rett og slett. Ja. Og så har du jo også i tillegg liksom alt du, ornamentering og sånn du kan gjøre. Og det der, ikke sant, når du begynner å spille munnharpe, så høres jo så vidt overtonene hvis du begynner å skal spille melodisk da. Og så heller du bare på med det oppad, så trener alle sånne bit små muskler seg opp, og så til slutt så liksom blir det automatisert at du vet at når du skal opp på kvinten, så justerer munnhula seg og alt seg på en måte helt sånn, sånn at tonen blir så tydelig som mulig da, men det skjer jo automatisk etter hvert. Ja. Men da er det jo ikke bare at du flytter på musklene her, men det er jo også at du justerer munnhula kanskje bittelitt, og så kanskje du bruker litt leppene liksom opp. Det er masse, ja, masse ørsmå ting som virker sammen. Ja. Det er ganske fascinerende egentlig, at man kan lære seg sånn. Så folk som skal begynne å spille munnharpe må ikke bli, hva skal man si, rådvill eller motløs til at det ikke lät så bra i begynnelsen, for det tar ganske lang tid. Ja. Det tar jo lang tid å bli bra på fel også, men det skjønner jo alle. Men kanskje munnharpe er sånn der, ja, hvor vanskelig kan det være liksom? Jeg tror også at... Det er jo noe som kanskje kalles for, eller det er noe folk tuller med, at det er noe som heter for munnharpegehøret. Ja. Fordi det er jo overtonebasert, og du kan jo på en måte høre overtoner. Og du kan liksom, du tror at du spiller liksom kjæringa med staven da, og så høres det bare liksom... Ja. Men hjernen din spiller. Men i ditt huet så høres du som, wow, det her er fett liksom. Så hvis du har for bra munnharpegehør, så er det et problem liksom. Ja. Så opplevde du ofte at folk starter liksom melodien på feil tone. Så de spiller melodien, men det er liksom et annet sted da, i skalaen liksom. Ja. Og et av de største problemene med en nybegynner som skal prøve å lære seg å spille munnharpe, er jo det hele tatt å komme på grunntonen. For det krever jo faktisk en sånn justering, ikke sant? Vanligvis. Ok, så det er en av de vanskeligere tonene å lære, eller? Ja, du må liksom begynne der. Ja. Folk spiller jo ofte kvinten, ikke sant? Og så synes de at det høres som grunntonen i hodet. Ja. Fordi det er der den liksom, tonen er når du slapper helt av. Men så må du på en måte anstrenge deg for å åpne opp ned i halsen, da, liksom. Skape mer rom. Så kommer du ned på grunntonen, men... Det å prøve å liksom si, nei, det er kvinten, det er ikke grunntonen. Ja. Liksom, men folk hører grunntonen i sitt eget hode. Nei, det er et veldig komplekst instrument å prøve å lære bort til noen, men det krever liksom, en sånn
veldig brennende entusiasme og oss begge. Ja, okay. Nei, jeg opplever jo det at de som lærer å spille munharpa er de som er så får jeg et helt sånn sinnssykt kick på det. Ja. Du kan liksom ikke lære det ved å lefle med det litt sånn. Nei. Her og der. Men det er kanskje et, som jeg var inne på i sted, et instrument som mange lefler med da, fordi det virker liksom ikke så vanskelig, helt til man prøver. Mm. Men, også en historisk, jeg vet ikke om du har tenkt å spørre om det, men jeg synes det er... Svarer likevel. jeg svarer før du spør. Men sånn historisk i Norge da, så var vel munnharpetradisjonen på en måte nærmest utdødd. At det var liksom, og da snakker jeg om den der åpne og lukke teknikken som er veldig karakteristisk for norsk tradisjon da. Mm. For du har jo masse arkivopptak nå som er funnet fram med gamle spillmenn, for eksempel Andres Rysta eller Åne Rysta, forskjellige folk, Sædstar for eksempel, og de bruker jo åpne og lukke teknikk. Men på et tidspunkt så tror jeg det var få som drev med det, og kanskje det var Ånon Egeland og Anders som på en måte fikk i gang kunnskapen om det. At, eller liksom. Det var vel en slags revival sånn på 60-70-tallet, at mange skulle kjøpe munnharp og spille og slik. Men, det var nok. Men det var kanskje ikke så mange som gikk så djupt inn i det da. Jeg tror ikke alle disse arkivopptakene med Åne Rysta og sånne ting, Mikkjel Kovnes og alt det der, var liksom ikke tilgjengelig på den tiden for folk. Mm. Så den munnharpebølgen på den tiden der, det var nok bare lyd, liksom, ja. Rytmer. Mm. Og det er jo mange som spiller munnharpe i dag som fortsatt på en måte ikke bruker helt den lukke og åpne teknikken, men det går på en måte an å liksom få det til litt, i hvert fall uten da. Men det blir på en måte, da er det jo stort sett bare åpent hele tiden, og så... Ja. Mm. Da får du jo lurere melodier da. Mm. Ja. Det er som naturtonerekka. Ja, altså fra oktav 2 da, ja. Opp til liksom femte toner eller sånn. Ja. Og så... går det jo an å spille diatonisk i oktav 2, så hvis du har en veldig dyp harpe, så kan jo, det er noe med liksom spektre, at jo dypere harpe er, jo flere liksom toner har du tilgjengelig. Ja, jo mer overtoner blir det, nødvendigvis. Ja, jo lenger klarer liksom kroppen eller muskulaturen å strekke seg opp i høyden. Ja. Og hvis du har en dyp harpe, så kan du spille oktav 2 diatonisk uten lukketeknikk. Ok. Så det er også mange som har gjort det. En annen ting som kanskje er verdt å nevne er jo liksom likheten mellom munnharpe og hardingfele for eksempel, eller egentlig alle instrument. Ja. Så har du jo ofte, du slær jo på harpa og du bruker bua. Ja, for det tenkte jeg på når jeg så på det her munnharpefestivalen. Ja. At det ble nysgjerrig på det da. Hvor mye har det med buestrøk å gjøre, det slaget for fjøra? Altså, er det bare en helt egen tradisjon, eller bare følger man ofte liksom bare melodien, eller liksom takta i gruven, eller har det liksom noe med felestrøkene å gjøre? Det har jo absolutt noe med felestrøkene å gjøre, og ja. det var jo veldig vanlig at spillmenn både spilte munnharpe og fele, og at kanskje munnharpe var et instrument som man kunne ha med seg ut i skauen, for eksempel, eller ja, holde på med sånn når fele har vært for kostbar å ha med. Ja, liksom som munnspillet ble, kanskje på en måte. På Det er jo den kanskje mest karakteristiske delen av norske folkemusikken, da. Den måten man binder sammen tone på. Ja. Altså strøkfiguren. Mm-hmm. Og den har du også på munnharpe, så et annet veldig utfordrende moment med å lære seg munnharpe er å lære å binde toner, ikke sant? Slå et slag, men spille mer enn en tone. Ja. Så da er jo lukketeknikken veldig nyttig da. Kult. Så da blir det liksom på en måte tilsvarende å dra fela på ett strøk og så spille flere toner. Kult. Ja, nå blir det veldig teknisk her. Det har den tendens til å bli på det her podcasten. Det er gøy da. Ja.
Men hvilke områder i Norge er det som liksom har den mest bevarte tradisjonen? For at jeg ser for meg at med så mange år og et så liksom lite instrument, så ser jeg vel for meg at det har funnet seg i hele Norge sikkert, sånn på et eller annet tidspunkt. Mm. Men hvilke områder, jeg vet jo at Setesdal har en veldig kjent tradisjon, men er det andre områder som også, eller hen har vi arkivopptak fra da, kan jeg spørre? Det er fra Valdres og Gudbrandsdal og Telemark, tror jeg. Mm. Men ingen av de arkivopptakene er liksom på samme tekniske nivå som det i Setesdal, vil jeg ha sagt. Mm. Sånn som fra våre trakter hans, er det, det finnes ikke noen dokumentasjon på at noen ikke som jeg vet, men jeg har ikke peiling. Men det er vel nærliggende å tro at det liksom var et instrument som fanns overalt? Eller er det krevende å framstille liksom, og produsere? Det var smeder sikkert som lagde det. Mm. Det er helt klart et ekstremt vanskelig instrument å få riktig når man skal lage det. Det er noe med presisjonen. Først må du smi en fin ramme, og så må du også sette den fjæra inn så den er liksom, linja opp helt perfekt da, på millimeteren. For det er viktig at den er nærme ramma. Det må, altså, hvis armene på ramma er sånn, da, så må den fjæra liksom ligge sånn tett opp til som overhovedet mulig. Ja. Både liksom den veien, men også... Så de som bare hører på podcastversjonen, de får se på YouTube hvis de lurer på hva vi driver med. Ja. Så det er sånn høy presisjon, og klarer å liksom få den der fjæra til å sitte akkurat helt nøyaktig, og det er jo helt nødvendig for å kunne få skarpe og klare overtoner. Ok. Mm. Du aner ikke sånn hvor lenge så i hermetegn bra harper har funnes? Sånn som den du pratet om som var sånn 800 år gammel, var den på en måte på den nivåen? Det er ikke godt å si. Det har nok vært... Jeg vil nok sikkert gjette at smer i dag har dratt det til et litt høyere nivå. Da. Ja, det er jo naturlig å tenke seg. Mm. Nå har man jo litt sånn teknologi. Ja. Mm. Det er det stålet i fjæra som er det vanskelige. Da. Ja. Det må jo være herda på riktig måte. Okay. Og det er jo veldig vanskelig å få tak i stål som er herda på den måten. Det var et sagblad som... som ble produsert, som er ute av produksjonen nå, da. Som har vært utrolig ettertraktet. Ja, og for å produsere fjører? Okay. Mm. Så det er vanskelig å finne riktig type emne og materiale til å lage. Ja. Men det har jo vært en del snakk om at metall eller gjønn var veldig, de var veldig gode på det i vikingetida for eksempel da, i Norge, at... De har aldri greid å finne ut helt kest, de greide å lage det, altså våpen og sånne ting, fordi den kunnskapen var jo verd mye da, så de ødela alltid smian eller etterpå da. Mm-hmm. Så det kan jo tenkes at munnharpene kan ha vært jæklig bra. Ja, ja, nei, altså man skal ikke undervurdere folk i gamle dager, holdt det på seg. Altså. Nei. Men du er jo instrumentmaker selv, du har jo laget både det ene og det andre, vet jeg. Mm. Når skal du smi deg i munnharpe? Jeg har gjort det mange ganger allerede. Og du har det? Det er jo smikurs på Gjøvik hvert år, på Folkemuseet der. Ok, yes. I regi av Gjøvik Spillmannslag, Stein Villa og Marit Steinsrud. Og gjengen setter opp telt og smier esser. Og ja, for man smir, ja. Mm. Så man støper aldri? Jo, det kan man også gjøre. Støpe i messing, har jeg hørt vanlig. Okay. Ja, det her er ikke peiling på merket. men det er vanligst å smide. Ja. Hvis man blir veldig nysgjerrig på munnharpe, til å høre på det her, og har lyst til å lære seg å spille og sånn, hvordan bør man starte? Hva skal man kjøpe, og hvem skal man lære? Det er jo å kjøpe seg av han... For eksempel Simen. Mm. Simen Roheim lager håndsmidde harper i Telemark. Mm. Og man gir for deg liksom håndsmidde harpe da? Jeg er usikker på hva han tar, men jeg pleier å ligge på rundt 1000. Ja. Mm. Det er billigere enn jeg føler. Det er mye billigere.
så går det jo også an å bestille et eller annet fra, fra utlandet, og så får du sikkert billigere ungarske harper og sånt. Fungerer til å spille norsk, men hvis du kjøper sånn indisk eller sånn tibetanske harper og sånt, så, eller Nepal, usikker, men de egner seg ikke så bra til melodisk stil. Der har de vel en annen tradisjon, sikkert. Jeg var jo i Rajasthan for noen år siden, og da var det noen som selgte sånn, det kalles morchang, der i hvert fall, i Rajasthan. Selgte det på gata, da kjøpte jeg liksom bare inn jæklig mye da, for det var jo så billig. Og noen av dem funket ganske bra, mens andre gikk sunn. Og så er det jo, ikke sant, du har, med en gang som Kenneth sa, det er noe som er litt feil, så kan du få helt feil eller da funker ikke skalaen på samme måte da, så da må du på en måte, da blir muskulaturen helt forvirret, ikke sant, når du, hvis du har spilt på en munnharpe der noe har gått gærlig da. Ja. Så, og, men det, da kan du jo sikkert få til noe med det, men da må, du lære det på nytt. Lære det på nytt da. Ja, det er jo kanskje litt unødvendig. Men hvis vi går litt av denne til det her prosjektet dere skal konsertere med i kveld da, hvordan har dere jobbet med musikken der? Er det mye unispill, eller er det mer sånn liksom impro eller komping, eller har dere ulike roller, eller hvordan har dere løst det? Ja. Ja, det, ja. Det er jo ulike roller. Du kan jo fortsatt noen timer på dere, men... det er veksling mellom å kompe og lage rytmegreier og spille unisont. Spille forskjellige instrumenter og sånn samtidig, og forskjellige tonarter samtidig. Forskjellige tonarter samtidig, ja. Altså, eksperimentelt. Nei, eller tostemt, sånn som vi gjorde i stad. Samme slotten, bare med ulike harper. Ja, med liten sekstintervall imellom. Det er jo, kan være litt sånn krevende noen ganger, synes jeg, å spille tostemt, fordi du blir altså forvirret av gehøret, da. Fordi musklene og gehøret henger jo helt sammen. Så hvis du da liksom begynner å høre på feil melodi, så blir musklene med en gang sånn. Ja, du blir med på det han spiller. På en måte. Ja. Så da høres det jo sikkert, hvis du da mute den andre og hører bare på den ene, så høres det bare helt sånn hjernedøtt ut. Litt som å ha vært tonedøv og stå og synge. Men det er jo strømmekonsert. Det er ikke lov med publikum. Hvordan synes dere det er om dagen, sånn med korona og det å være musiker? Og kjipt, da. Ja. Nei, det blir jo mye tid til å øve. Mye tid til å holde på med kreative ting, da. Klarer du å liksom holde deg i gang, på en måte? Stort sett, ja. Lager ting, og jeg har holdt på å spille inn plate, da. Hjemme hos Hans Martin Austestad. Sammen med min trio, Evestaden. Med munnharpe, ja. Vi har et spor som heter Unn meg Gud. Oi, yes. Og så har vi kombinert det med en egenlagd melodi og tekst som heter Redda meg fra mørkere. Med munnharpe i 11/8 og 15/8 groove. Med salmetone over. Ok. Yes. Så ja, det er det eneste munnharpesporet på den plata, men det er ganske, til en del ganske langt spor. Ja, nei, det hørtes ut som det. Men det er sånn rytmisk improvisasjon. I en skjev taktart som har litt lengde på seg, da, som gjør at det strekker seg litt ut, sånn at den salmetonen kan liksom ligge og sveve ganske fritt over. Og sånn er det, synes du, liksom, for at du kjenner jo tradisjonsstoffet ganske godt på munnharpe, men hvordan er det å bruke det instrumentet liksom, og ta det utenfor tradisjonen og bruke det på nye måter? Er det, føler man seg veldig låst i det, liksom, det tradisjonelle mønstret, eller er det, liksom, er det lett, og er det veier å gå på en måte? Jeg har vel alltid holdt på med litt sånn rytmiske eksperimenter siden jeg begynte. Inspirert av Terje Visingseth. Det er jo et rytmisk instrument, liksom. Virkelig. Det var kanskje det jeg bet meg mest merke i på denne munnharpe-kavalkaden jeg så i går. Det er jo, men ja, det er jo at den klangen er jo egentlig helt vill. Ja. Og folk har jo hørt kanskje mest sånn munnharpe i soloformat, men det går jo også an
får ganske sprø klang hvis en flere som spiller da. Ja, ikke sant. Og et band jeg spiller i som heter Skadedyr, vi hadde et bestillingsverk til Vossa Jazz, der Anders Røyne var med også da, og da hadde vi et ganske langt parti i konserten der alle i bandet hadde munnarpe, og spilte munnarpe. Så vi hadde et sånn lite sånn hurtigkurs for, bare for å få lyd da, med å legge mot tegnen og på med leppene og åpne opp og sånne ting. Og så improviserte vi, eller vi skrev et grafisk partitur for 12 munnarper. Og vi ble liksom helt satt ut av klangen til det da, for det høres ikke ut som noe annet. Da får du sånne, alle munnarpene er jo ikke helt på temperert liksom, så du får sånne mikrointervall også da. Så er det kanskje som du sa at alle kropper er forskjellige, så da blir kanskje overtonene eller så klangen litt forskjellig til det også. Så jeg tror at folk som var på den konserten ble helt sånn, ja. Serendip stemning. Kult. Da føler jeg har lært mye om munnharpe. Skal prøve å legge sånn linker til ting vi har pratet om i dag i, hva heter det? Show notes, ja, på nettsida og sånn. Den plata, Fillevern-plata, er jo verdt å sjekke ut hvis den er interessert. For der får en jo virkelig innblikk i hva som finnes og har funnes til munnharpe musikk i Norge. Ja, stilig. Og så gleder jeg meg til konsert etterpå. Det er jo bare strømming, men jeg skal prøve å snike meg inn. Kult. kanskje dere har en slott til slutt? Ja. Det blir mer av den tilfeldige sammensetningen av intervaller. Hva får vi høre da? Da blir det Skjoldmøyslager fra Setesdal. Ok, Kenneth, Hans, takk for at du kom til Folkemusikkpodden. Takk for at vi fikk komme. Og takk til deg som hørte på Folkemusikkpodden eller så på YouTube. Det er gøy å være i gang, og vi har masse spennende gjester line up for våren, så det blir bra. Vi ses snart.